Paul, viens le voir. Bonsoir, mec. Bon, Marie, tu parles comme ça? Bonsoir. Dette de barn er meg for verdens herredømme. Faen, vi må ha plakater. Plakater, vi må lage plakater. Ja, og så må logo og sånt. Ja, så må man vekk hans. Så lager vi jævlig bra musikker. Ja! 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 Vi har fått en ny elev med oss i dag. Yngve Lima. Hei. Ta godt imot han. Ja. Hvis dere hadde spurt hvilken som helst europæer, bandet ditt. Det hadde vært kult å høre han sang en gang. Ja. Du synger, ikke sant? Nå? Ja. Hvorfor ikke? Nei.
verdens beste dame. Yngve. Faen det med deg her? Er det? Vet du hva du Du en arrogant, selvopptatt, jævla idiot, du. Hvor nær? Akkurat som faren din. Du brukte meg, Jelle. Du bruker store ord hele tiden, men du mener ikke. Jeg trodde på deg. Du skulle bli oss, sa du. Du sa det. Har du sett, Yngve? Du faen ikke til å tro, Katrine. Katrine, faen ikke til å tro. Funnet på selv. Du bare en jævla kopi, du. Kopi av faren og mori. Ja, og hva faen du da? Du en kopi av meg, for faen! En dårlig en også! Jeg faen, du tror egentlig! Herregud, Jarle, se på deg selv, da! Fatter du faen ingenting, hæ? Jarle, du har nesten drept fyren! Hva faen nesten drept den, Jarle? Hva retter du for... Fatter du ingenting, hæ? Yngve er syk, Jarle. Det snart over. Jeg vet at når skyen oppløser seg, så dør hun. Men vet du hva jeg gjør? Mens han dør, så husker han at han har vært en hund. Det er meg og David Silvian. I England. Synes du jeg ser litt teit ut? Nei. Synes du så dødsbra ut? Skal vi spille tennis på onsdag? Ja.